Visste du at med Mastercard fra Sparebank 1 har du mange fordeler og mange fordeler og muligheter. Du kan gjøre det meste selv. Se hvor mye du har brukt kortet, betale inn når du ønsker, og endre kreditgrensa di både opp og ned. Du har altså full oversikt og full kontroll. Du kan også betale regninger med kortet. Ja, for eksempel når ferien skal bestilles. Da får du reise- og avbestillingsforsikring inkludert. Derfor er du godt sikret hvis det skjer et uheld når du reiser. Uff da. Ja, og så får du også rabatt og egenandelsforsikring på leiebilen. Men enda viktigere, siden kreditkortet ikke er koblet til din bankkonto, har du ekstra beskyttelse når du bruker det utenfor komfortzonen, som for eksempel på reise, eller når du handler på nett. Så hvis det fine du har kjøpt viser seg å være noe helt annet, hvis varen rett og slett ikke dukker opp, eller hvis noen stjeler kortinformasjonen din, ja, da står du litt sterkere. Husk derfor å legge inn kreditkortet når du betaler for apper og abonnementer, som for eksempel Spotify og Netflix. Har du Mastercard Ung, får du også rabatt på strømmetjenester. Vil du ha cashback på alt du handler? Slå på fordelen «Penger tilbake». Da får du 0,5% tilbake på alle kjøp, og 5% bonusrente på oppspart beløp. En annen kjekk fordel er ID-tyveriforsikring. Med den får du hjelp med kostnader og gode råd hvis noen bruker penger i ditt navn. Du kan enkelt legge til denne og andre fordeler i mobilbanken. Det er smart å betale hele regningen ved forfall. Du kan også velge å utsette deler av regningen, men da må du betale renta. Og du? Du får også gode tilbud på konsert- og festivalbilletter i hele Norge. Se etter kulturtilbud fra Sparebank 1. Du har altså mange gode grunner til å bruke kredittkort fra Sparebank 1. Enten det er på nett, på reise eller i hverdagen.